Dette er kanskje ikke så veldig vanskelig navn. Tater Ura. Hva er det? Nei, det var vel kanskje noen tatere som kan ha bodd der en gang da? Ettersom jeg har hørt fra jeg var mindre, så har det vært sånn tatere som skal ha holdt seg rundt i det området. Det var sånn reisende, vi kallte de for fanter. Tater Ura er kanskje et ganske greit navn å tolke, for det er ur, steinhaug, og tater, det er jo de reisende folka, og jeg tror forklaringen rett og slett er at der opphelt de seg, de stanser kanskje der ofte, fordi de fikk ikke uten videre komme hjem til folk. Men ordet tater, det er det samme som folk vil kjenne igjen fra Russland, altså tartarene. Og de var råe og tøffe folk, og det er det samme som likte grunnen når vi går på kafé og skal ha biff tartar eller tartarsmørbrød, da er kjøttet rått, så det er samme ordet. Tartar.